Polly Studios Studio 12 presenterer White Tiger Passage, et humoristisk kriminalhårespill av John Dixon Carr. Opprinnelig sendt på radioprogrammet An Appointment with Fear, BBC Radio 1955. Norsk oversettelse og regi ved Dementio D. Musikk av Kevin MacLeod ved Incompetech.com. Vi befinner oss I Brighton, I den varme og solfylte 54-sommeren. Vel, akkurat nå regner det nok I Brighton, slik som I resten av Europa. Men hvis vi beveger oss litt vekk fra kystlinjene, til de gamle hjemsøkte smugene som kalles Minoriene, finner vi en mann som like dyster som himmelen over ham. Se, der står han I telefonkiosken. Bill Stacey heter han, og han journalist for avisen Daily Record. Kalte han dyster. Det egentlig vanskelig å si hvem som mest dyster han, og kvinnen som holder øye med ham på avstand, uten å ense det bøttene regnværet. Åh, det her gidder ikke jeg. Jeg orker rett og slett litt lenger. Nå det bare å ringe redaksjonen og si at jeg ferdig. Det får da vel grenser for hvor mye... Unnskyld meg, men... Hva sa du for noe? Unnskyld meg, men ikke du... Jo, madame. Jo, det jeg. Uheldigvis dagens premie allerede vunnet. Premie? Ja, madame. Skal ikke ramse opp formalitetene? Du Emilie Viskers fra Daily Record, og jeg gjør herved krav på de 5 pundene avisa utlovet I du sør for å finne det. Åh, og til min store skam jeg Emilie Viskers. Men det var jo ikke det jeg skulle si. Skulle du? Nei. Ikke du Bill Stacey? Kjenner du meg ikke igjen, altså? Jeg vet at det 5 år siden vi sist møttes, og at det ganske mørkt her, men... Jenny Holden? Ja da, Jenny. Jeg kjenner deg igjen. Unnskyld for at jeg snakket til deg, da. Du ikke engang litt glad for å se meg? Selv sagt, jeg jo glad for å se deg, men... Det burde jo vite. Hva var I veien, da? Hvorfor skrev du aldri noe til meg? Jeg sa jeg skulle bli noe stort på Fleet Street, gjorde jeg det? Det var... Det du jo. Jeg Willy Whiskers fra Daily Record. Men... Hvordan hadde du likt å ha et alias som Willy Whiskers? Hvordan hadde du likt å tråkke gjennom kystbya uke etter uke I regnevær mens du oppførte deg som en... kiosklitteraturspion til å bare få lov til å etterlate seg visitkort på kaféer og lekebutikker? Vis dem hva du kan gjøre da. Få dem til å gi deg en bedre jobb. Var det derfor du lot som om du ikke kjente meg? Fordi du tror du en flopp? Tro at jeg en flopp? Du skulle ha møtt redaktøren min, du. Jeg intervjuet Henri Duchesne, politisjefen I Paris. Men redaksjonen vil ha trykket et ord av det. De synes jeg for impulsiv. Men om du fikk snusen I en skikkelig god historie, måtte de ha gitt deg en sjanse da? De hadde ikke latt meg ta igjen en gang. Jeg faktisk på sporet av en skikkelig god historie akkurat nå. Første side. Ekstra oppslag. Om jeg bare kunne ha fått dem til å innså det. Forresten, Jenny, regner det? Vel, jo, det regner litt. Da bør vi nok komme oss inn I telefonkiosken. Da må uansett ringe til en Willy Whiskers historie min til London, så... Gå an jo. Det nok plass til begge to. Så, hva den gode historien din? Hva handler den om? Mord. Mord? Yes! Har du hørt om flereren fra Fortøve? Nei, aldri. Høres underlig ut, og egentlig ganske ekkelt. Ja, begge deler stemmer. Flereren en gal morder som har skremt vettet av alle Paris I 3 uker nå. Nevnte jeg forresten at jeg intervjuet politisjefen der? Ja, og... Han var I England I forrige uke. Han skulle liksom være på en slags ferietur. Men den kjøpte ikke jeg. Så jeg inviterte han til lunsj på Beltring. Jeg tenkte nå at god mat og en fredelig atmosfære ville gjøre jobben. Og så... Så gikk noe galt? Nei, han var ikke akkurat typen som passet inn på byens mest snobbete restaurant. Tjokk og godt slev han med en bart som en valross og en stemme som en... Og det bare jeg, gamle pappa Dijin fra Syreté, som kan fortelle deg sannheten. Og den søt? Du spurte meg, unge mann, hva som den største engelske oppfinnelse? Bra, nå skal du høre. Det deres limeri. Våres hva?
Limerick. Limerick, har du ikke hørt om det? Hør da. Det var en ung dame fra Brighton. Svisøkt var så kort at hun... Kan noen være det nå? Så ut jo killeren som mistet fatet sitt med middagen på gulvet da. Skal vi ha på det første gang det skjer her? Ja, likte han ikke min Limerick. Men det var jo en veldig morsom Limerick. Det er det sikkert, sør. Men rop det ut til Beltring-restauranten er om å be om bråk. Nå forstår jeg. Det er igjen dette engelske hykleriet, eller hva? Nå kan du gi deg, Monsieur Duchenne. Jeg begynner å bli pokker så lei av å høre deg gnål om det engelske hykleriet. Tror du at du må være modig? Eller smart for å rope til Limericks all offentlighet? Alt jeg ser er at du ikke gjør det. Hæ? Tror du ikke at jeg tør? Jeg vet at jeg ikke tør. Ok, se her da. Det var en ung frue fra Kina! Pokker, eller? Det burde jeg kanskje ikke ha gjort. Hva er det så artig nå, da? Ja, jeg liker deg, unge mann. Ta meg i hånden. Ok, men hva... Altså, du tror kanskje jeg er en gammel tosk, ikke sant? Uten stansen for manerer? Men nei. En gang i tiden var også jeg, pappa Dijen, en journalist. Men nå skal du få en liten test. Og så... Ja... Altså, pokker! Jeg liker deg! Jeg skal fortelle deg det du vil vite. Det jeg vil vite om... Fortausflerren. Jeg er her i England for å arrestere ham. For å arrestere flereren? Ja, sir. I hans eget hjem. Du ser da ikke at morderen i Paris er en engelsk mann? Ja, hvorfor skulle han ikke være det? Vel, det er jo selvsagt mulig. Og det er han. Hør på meg, min venn. Altså, kom her. Denne personen, han er ikke normal. Han er gal, og han tenker med logikken til en gal mann. Ønsker han å begå sin lille mord ved å rive opp folk med en skarpkniv? Bien. Og med den tanken drar han til Paris. Og når han kommer hjem igjen, så er han ren som en lam. Men han kommer ikke til å være ren når pappa Dijen kommer for å ta ham, skulle jeg nå tro. Men hva sier Skottland Jarl om det her, da? Politiet deres, det vet jeg ikke. Jeg har ikke brydd meg med å kontakte dem. Du kan jo ikke arrestere noen i England uten å ha med deg det engelske politiet. Dessuten kunne jo hende noe skulle skje med deg, og skrivet jo notatet i en bok eller noe. Skulle jeg, Dijen, skrive ned ting som sitter mye bedre i min egen hode? Men du har jo en blyant i brystlomma di. Er den til å... Blyanten. Den er kun for å tegne inn i rådler og skrive limericks på serviettene. Ikke noe annet. Og jeg advarer deg, unge mann. Du får ikke skrive et ord om det jeg kommer til å fortelle deg nå. Ærlig talt, sør. Det her er... For da gir jeg deg ikke den eksklusive historien når jeg om 24 timer har fanget flereren. Og du får heller ikke lov til å følge etter meg og leke detektiv på noen annen måte i dag. Lover du det? Egentlig så synes jeg... Ikke noe løfte, ikke noen historie. Du får ikke lov til å leke detektiv, forstår du? Greit, jeg lover. Men om jeg bare hadde ett spor av flereren. Akk ja. Du har vist ikke bestått min lille test allikevel. Hva for en test? Den som skulle sjekke om du er en god reporter, så klart. Jeg har allerede gitt deg et spor, skjønner du.